Ja, jeg må i hvert fall ha med vann. Og knekkebrød, noe mer jeg må ha med? Hårbøyler skal jeg ha med. Bolle. For lærer Kjersti Anita Heien blir årets førjulsuker av den helt spesielle sorten. I begynnelsen av desember reiser hun til Laos for å lære mer om hvordan skolesystemet fungerer der. Vi skal jo ha et julemarked her, eller åpen dag, og da skal vi samle inn penger til disse barna. Og så får jeg være med og se hva pengene går til, og det er jeg jo veldig spent på. Ja, hva forventninger har du? For det er et helt annet liv enn det den har. Hva forventninger har jeg? Jeg har vel, litt som du sier, at jeg har en forventning om at det er noe helt annet. Også en skolehverdag hvor kanskje de har en lærer og 100 unger. Hvor de snakker et annet språk. Ungene snakker et annet språk enn læreren. Litt fattigdom. Og så, som dere hører, mye spennende mat. Ja, har du liksom forberedt ganene til både maur og diverse? Nei, ikke psykisk heller. Jeg kjenner at jeg ble litt overrasket. Jeg visste jo at det var masse spesielt der. Men jeg må jo smake noe. Lykke kross. Gjennom organisasjonen Hei Verden samler eleverne ved Rossabu skole i Haugesund inn penger til skoleelever i det fattige landet. Tanken bak Hei Verden er at norske skolebarn kan være med å hjelpe utdanning og skole for barn i andre land. Mange skoler, spesielt på Haugalandet i Rogaland i det hele tatt, samler inn penger som brukes på grunnskoleutdanning for barn i, for øyeblikket, i fire land. I Peru, i Zambia, i Bangladesh og Laos. Hvor viktig er dette? For de barna som vi når jo ikke alle, men for de vi når, så er det utrolig viktig. De får mulighet til å gå på en skole til å fullføre utdanningen sin. Ofte lang vei til skole, trangt på skolen, manglende utstyr, ukvalifiserte lærere. Alt dette prøver vi å bidra til å bedre på situasjonen. I Norge er retten til lik skolegang for gutter og jenter en selvfølge. Det er det ikke i Laos. Der må de, noen av jentene slutte på skolen allerede i 4. klasse, for foreldrene trenger de hjemme. Og de blir sendt vekk og går på en skole langt vekk fra huset, hvis de skal fortsette på skole. Og vi vet jo at utdanningen er jo liksom veien til god helse, ja, det meste på en måte. Og det er jo 9 og 10 år, så flytter de, må de flytte. Jeg tror ikke meg at jeg hadde sendt ungene våre stå.